Salam, hanımlar, efendiler, parlament azaları, kadirlik, vatandaşlarım, hammanglarning qimmatli vaqtiga ko'pdan ko'p rahmat. God dag, kvinner og menn, medlemmer fra Stortinget. Takk for at dere har tatt av deres dyrebare tid og kommet hit i dag. Men 2006 yıldan başlap Fransa'da yaşavatım. 2006. Ja. Jeg har bodd i Frankrike siden 2006. 2016 yılının ahiri Xitay hükümetininki aldap çağırtışı bilen men vatanımız Şarkı Türkistan'a qaytıp berip Xitayninki milletimiz Uygurlar üçün açkan ceza lagerleri ve tutup duruş merkezlerde 3 yıl yakın tuttum. I 2016, slutten av 2016, så ble jeg utsatt for på en måte en falsk invitasjon fra kinesiske myndigheter, bedt om å komme tilbake igjen. Og det førte til at jeg var omtrent 3 år i fangenskap i Kina. Saqchilar dastlabda mening pasportimni tatib oldi, keynidan saqchixonada mening barmoq izimni oldi, barmoqimdan qanib tekshirdi, ko'z nurimni, chiroyimni iskanna qildi, ovozimni unga oldi. I begynnelsen så tok de passet mitt. Jeg undergikk en veldig nøye fysisk undersøkelse. De tok fingeravtrykkene mine, de skannet ansiktet mitt, øynene mine. Ondan Qarmay shaharlik xalq doktorxonasiga opirib, yana bir yurish salomatlik tekshirishni qildi. Badnimdan qanib tekshirdi, suydik tekshirdi, butun ishki a'zolarimni tekshirdi. Ondan meni Qarmay shaharlik tutib turish markaziga opirib, odam to'plab jamiyat tartibini buzgan degan tuhmatga qo'l qo'yishga majburladi. Qaysi jinoyat, ishki jinoyat dedingiz? Adam to'plab jamiyat tartibini buzgan. Så ble tatt til sykehuset, gjennomgikk en ny, nøye fysisk sjekk. De tok blodprøver, urinprøver, sjekket alle mine indre organer, og så ble jeg tatt med da, til et slags fengsel. Og der ble jeg beskyldt for å ha samlet mennesker med hensikt og ødelegge ro og orden i samfunnet. Bu yerda saqchilar mening putimga kishanni silib, kameraga akirib solib atdi. Bu kameranniki sharoit intayin nachar bo'lib, 9 odam yetishga tegishli karvatda 30-40 odam qisilishib yotadi. 30-40 odam. Jeg ble så satt i lenker igjen, og satt inn i en celle der som var egentlig ment til 9 mennesker, men der var det mellom 30 og 40 mennesker. Bu yerda Uyg'urcha so'zlashimiz cheklangan, butun ayollarning puti kishanlangan, 0dan tuvan 20 necha graduslik sovuqda shamoldatimiz degan bano bilan bizni soatlab talarda turg'izib qo'yib qiynaydi. Alle uigurske kvinner der gikk med samme type lenker. Det var helt forbudt å snakke uigursk, og vi ble også talere. Og vi ble av og til tatt ut for lufting da, i tur og orden. Her qitim so'roq olib chiqqan vaqtida qo'limizni kayinchilab, ko'zni silib, beshimizga qarqalti kiygizib, yo'lbos o'rindiq deb qo'ydi, temir o'rindiqqa qo'limizni muqimlashtirib qo'yib turib so'roq qildi. Hver gang du skulle ta avhør, så var det svart hette over hodet, håndjern på ryggen, og så ble du ført ut og satt på det de kaller for en tigerstol. Det vil si en stol der de binder fast armene dine og beina dine, sånn at du sitter og ikke kan bevege deg. 2017 yılı 4. ayının 1. günü biz barlıq ayarlarını karvatga zincirlab qo'ydi. Men 20 gün zincirlaglik tutudum. Başka ayarlar 2 ay hatta 10'dan artıq zincirlaglik tutudi. 1. april 2017 så ble vi alle lenket inne i cellen der vi satt. Jeg ble lenket fast der i 20 dager, men en del kvinner de var lenket i over 2 måneder der inne på cellen. Ceza lagerida bizga yilda 2 qitim zukamning oldini olamiz deb vaksin urdi. Vaksin urilgandan keyin nurg'ulg'an ayollarning odatlari to'xtab ketdi. 2 yilda berma, ja. 2 ayda. 2 qitim. Vi ble gitt vaksiner 2 ganger i året. Dette her var for å forhindre forkjølelse, sa de, men etter en sånn injeksjon så stoppet menstruasjonen hos alle kvinner. Bu yerda bizni odam qatorida ko'maydi, bizning hatto ismimizni ham atmaydi, hammamizningki nomeri bor. Numarimizni shu chapinimizning mishariga tikib qo'ygan. Mening nomerim 9-nomer, bizni shu nomerimiz bilan ataydi.
De brukte ikke navn på oss. Alle hadde nummer, og vi ble kun tilkalt med nummer, og alle hadde fått påsydd et sånt nummer. Så mitt nummer det var 9. Men tuğan bu ceza lagerida 17 yaştan 70 yaşçılık 250 yakın ayarlar vardı. På det stedet jeg var, der var det rundt 250 kvinner fra 17 år til opp til 70. Bu lager küçük kopağalığı üçün 2018 yılı 10. ayının 18. günü bizne yeniden silingan çoğun bir ceza lageriga keçide bir ayalga bir sakçı hemra bolup durup put kolumuzni kişenlep beşimizge qarqaltı kiygizip durup yötküdük. På grunn av at dette stedet var for lite, så ble vi 18. oktober 2018 flyttet om natten til et nybygget større fengsel. Og det var en politimann vakt per kvinne når vi ble tatt av gårde i lenketilstand. Bu ceza lagerda mening faraz qilishimcha, men turgan shu rayonda 1000ga yaqin ayollar bor. Bizni 11 ayning 5 kundan boshlab 4 odamni bir guruh qilib, sot ichib, menga 7 yillik hukm e'lon qilgan. Jeg anslår at det var ca. 1000 kvinner i denne leiren her. 5. november ble en gruppe på 4 tatt ut, og vi ble gitt 7 års straff. Men muşu halatta 2019 yılı 3. ayının 12. günüge kadar tudum. Bu günü sakçılar meni şaraiti yaxshiroq bir yerga o'rinlashtirdi, chunki men o'riqlab intayin ajizlab ketgan. 12. mars 2019, da var jeg blitt så tynn og avkreftet at politiet tok meg med til et sted som hadde litt bedre forhold. Men tunji qitim 3. ayının 18. günü Fransiyadagi ailemdagilar bilan telefonda aloqalashdim. Telefonda aloqalashishdan burun saqchilar menga mushu Fransiyadagi ailemdagilar so'rab qilishga tegishli bo'lgan savollarning javoblarini o'rgatdi. Første gang jeg fikk snakke med familien min i Frankrike, det var 18. mars. Og før jeg fikk den praten, så ble jeg drillet på alt jeg skulle svare på spørsmål de måtte stille meg. Onun keyin telefon qilgan vaqtimizda bütün telefon xotirasi telefonning ichiga unga ilinatdi. Telefon saqchilarda turadi. Har qatim telefon qilgan vaqtimda qishimda 5-6 saqchi bizniki paranglarimizni anglab turadi. Onun keyin daftar qalamdan birini tutib qishimda tayyor bo'lib turadi. Menga o'rgatmagan savollar so'rilib qolsa, darhol daftarga yozib turib, menga ko'rsatdi. Men shu bo'yicha javob berdim. Og hver gang jeg fikk prate med familien da, så satt det ved siden av meg 5-6 politifolk og fulgte med alt som ble sagt. Alt ble jo tatt opp på tape selvfølgelig. Og hvis jeg fikk et spørsmål som ikke var drillet i hvordan jeg skulle svare, så satt de klar med og skrev og viste meg hva jeg skulle svare tilbake. 8. ayının 19. günü, yani 2019 yılı 8. ayının 19. günü saqchilar mening pasportumni qaytarib berib, shu yerda beshimdan o'tgan ko'rganlarimni Fransiyaga chiqqandan keyin hech qanday odamga demasligimni, agar desam shu yerda qolib qoladigan urug' tuqqanlarimga xatir yetadiganligini deb menga taklif qilgan. 19. august 2019 så fikk jeg passet mitt tilbake. Og jeg fikk løftet om at jeg skulle få bli sendt tilbake til Frankrike. Men det var klar beskjed om at jeg ikke måtte åpne munnen min etter jeg kom ut til Frankrike. Ellers ville det få alvorlige konsekvenser for familien min i Kina. Men Fransiyaga chiqqandan keyin dastlabda shu Xitoyniki taklididan qo'rqib, oshkora guvohlik berolmay, yoshirin guvohlik berib keldim. Keyin beshimdan o'tgan haqiqiy voqealiklarni kitobga yozib chiqdim. Først var jeg livredd for konsekvensene for familien min, så jeg holdt en lav profil etter jeg kom ut igjen. Men etter hvert så endret jeg på det, og har også skrevet en bok om det jeg har opplevd. Kitap nashrdan chiqqandan keyin Xitoy hukumati meni terrorchi deb e'lon qildi. Shu kundan boshlab vatandagi barliq urug' tuqqanlarim bilan bo'lgan aloqa uzildi. Etter at boken ble utgitt, så stemplet kinesiske myndigheter meg som terrorist, og all kontakt med familien i hjemlandet den er blitt kuttet. Men ular bilan hozir hech qanday aloqam yo'q, ularning o'lik yoki tirikligini bilmayman. Så jeg har ikke lenger noen mulighet til å kontakte de, aner ikke om de er døde eller om de lever. Uchur aloqa taraqqiy qilgan 21. asrda bizningki shu vatandagi urug' tuqqanlarimiz bilan aloqa qilib, shularningki hol ahvolini bilgidak huquqimiz yo'q, shunchalik kichikina huquqdan ayrilib qoldik. I dette århundret her, der alle har kontakt med alle overalt i verden, blir vi altså nektet å ha den enkleste form for kontakt med familien min vår hjemme, bare høre, står det til liv der hjemme, er dere friske? Vi vet ingenting.
Hammanglarga ko'pdan ko'p rahmat. Tusen takk til alle sammen.